Tusen takk for invitasjonen. Jeg er veldig glad vi kunne også klinicister kunne komme. Det er ikke så lett, mitt språk er ikke perfekt, så beklager for mye for det. Og det er ikke så lett å snakke etter professor Bramnes, men jeg håper at han blir fornøyd med min presentasjon i dag. Det er en gruppe hvor jeg jobber sammen med terapeuter fra psykiatrisk ungdomsteam. En fantastisk gruppe som hjalp meg med denne presentasjonen også. Veldig engasjerte, og jeg hører mange ganger at de sier at vi er heldige at vi jobber med unge pasienter. At det er så viktig at vi er heldige, at vi har fått denne sjansen. Jeg skal snakke i dag som klinicist, som lege. Og det kan selvfølgelig bli lett oppfattet som polarisering. Jeg vil fortelle i dag historie fra starten, gjennom denne kampen som hver av våre pasienter må gå gjennom, til hva kan vi hjelpe at det blir en suksess, hva kan vi hjelpe med. Jeg baserer på min erfaring, erfaring som har mine pasienter, mine arbeidskolleger og frykt.no. Jeg tenkte at det blir litt grann litteratur. Jeg påstår at hvis jeg prøver å finne noe om behandling, cannabisbehandling, det står overalt at det er det samme som med andre stoff, at det er ikke noe nytt. Men vi er helt uenige. Det er ikke, kan vi egentlig cannabisrøykere behandles på det samme måte som andre ruspasienter? Vi sier nei. Det er litt annerledes problemstilling. Og vi har identifisert seks problemområder som gjør at vi må tilpasse behandling til denne gruppen for å unngå tilbakefall, for å få en god effekt, at de får bedre livskvalitet. Og det er først og fremst normalisering. Det er at unge oppfatter ikke cannabis som et farlig rusmiddel. Det er at pasienter er ofte ikke tilgjengelige til behandling, for behandling. At de fleste har sammensatt problematikk. Fleste dessverre har ABUP-journal, det er ungdoms- og psykiatri, fra før. Og fleste har fra familieproblemer i tillegg. Hvis det gjelder normalisering, når noen ser for eksempel en familie som røyker sammen, en mor som får cannabis for å behandle fødselsdepresjon, er det veldig vanskelig å utarbeide felles behandlingsmål. Hva er egentlig, hvorfor vil du slutte? Det er det første som jeg spør mine pasienter om. Hvorfor? Hvis det er så, hva er ditt mål? Hva vil du oppnå? Og dessverre normalisering betyr at unge prøver, og de kommer. Vi ser at denne gruppa som kommer til oss, de er veldig unge. Og det er data fra våre poliklinikker i Arendal og i Kristiansand. Her er antall av konsultasjoner, terapitimer. Og her har vi pasienter med skadelig bruk av cannabis og cannabisavhengighet, begge deler. Mange kommer til oss selv om de har sluttet med cannabis. Vi setter at fortiden abstinens. Her har vi diagnose alkoholavhengighet og skadelig bruk av alkohol. Vi bruker egentlig mer timer på cannabispasienter enn alkoholpasienter. Og det øker fortere enn pasienter med alkoholproblemer. Og kanskje en ting. Det står i litteratur at de som kommer til behandling, fordi vi observerer at denne gruppa er større og større hele tiden, at de har minst 10 års historie med cannabisbruk, og de har prøvd å slutte på egen hånd flere ganger. Det er ikke sant. Våre pasienter de kommer etter ett år, to års bruk av cannabis. Hvorfor? Det vet jeg ikke. Enten skader er større enn vi tror, og de trenger hjelp fortere,
kanskje mindre stigmatisering, kanskje vi er så flinke at vi hjelper, og de kommer gjerne til oss. Kanskje fastlege identifiserer problemområdet fortere, det vet jeg ikke, men de kommer ganske, ganske fort. Cannabis er ikke farlig, det hører jeg veldig ofte. Det kommer an på hva man tar, og på hvilken måte, og hvor mye. Det finnes på nettet masse oppskrifter, for eksempel at du kan lage kakao. Så dessverre, vi observerer cannabisintoksikasjon. Det finnes i vanlig praksis, og det finnes også i poliklinisk arbeid. I dag, det ble snakket mange ganger om at vi har ikke en heter for THC. Så det betyr at vi kan ikke måle THC og cannabis på det samme måte som vi gjør med alkohol. Men jeg tror ikke at det hjelper veldig mye hvis vi vet at for eksempel hvis du røyker eller spiser så mange enheter, får du ikke noen helseproblemer. Fordi denne grensa, hvis det gjelder cannabis, er ikke så tydelig mellom det som er ønsket ruseffekt, og veldig behagelig egentlig effekt, og det som kan bli helseskadelig. Hvorfor våre pasienter er ikke tilgjengelige for behandling? Det er en forelskelse som de ofte har, denne magien som egentlig cannabis gir. Det er mange som sier og kommer, jeg elsker denne effekten. Jeg kan slappe av og komme etter skolen hvor alt er galt. Jeg kan slappe, jeg kan sove veldig godt. Hvorfor jeg må slutte med det? Det er det samme at hvis du vil si til din kompis at han forelsker seg i en ikke rett dame, en ikke god dame. Det er ikke noe poeng. Det er en veldig vanskelig diskusjon. De er ikke tilgjengelige for behandling, fordi det er en veldig sterk også. Vi observerer det er en sterk psykisk avhengighet. Og selv om konsekvenser, fysiske konsekvenser av røyking er ikke så problematisk, og abstinenser, det klarer vi veldig fint, og mange klarer å gå inn og ut av rusen veldig fort og uten problemer. Så denne forelskelsen gjør at de vil prøve gang på gang. Og for eksempel gambling er en god eksempel på en psykisk hvor sterk egentlig psykisk avhengighet kan det være. Og når jeg snakker for eksempel med pasienter som har spillavhengighet, de sier, vet du hva, jeg vil ikke slutte med å spille poker, jeg vil bare ikke tappe. Jeg vil ikke bare tappe penger og miste penger. Og det samme med andre typer av psykisk avhengighet. Hvorfor de ikke er tilgjengelige for behandling, det er en annen problemstilling. At det er veldig sjelden at noen som drikker alkohol kommer alkoholpåvirket til terapitime. Det skjer veldig sjelden, det skjer av og til, men vi sender vanligvis vedkommende hjem, og vi ber om å komme når han er tilgjengelig for samtaleterapi. Men fleste som kommer til oss, de røyker flere ganger i uka. Så de kommer enten i rus eller i bakrus. Hvor mye husker de fra terapitime, og hvor mye endring skjer i hjernen, det vet jeg ikke, men vi sliter veldig mye med det. At det ble også det er mange foredragsholdere som snakker om noen kognitive endringer. Og det kan også gjøre at de er ikke tilgjengelige for terapi på det samme måte som vi ønsker, eller som vi tror. Og det skjer noe med hukommelse, det skjer noe med læringskapasitet, og det må vi dessverre huske. Fleste har sammensatt problematikk. Hva det betyr? Vi har gjort masse ting. Pasienten kjemper veldig for å bli rusfri. Alt er på plass. Pasienten er rusfri. Og egentlig fra dette tidspunktet starter vi med behandling. Fordi det er mange som oppdager at livet uten cannabis er egentlig verre.
At det som skjer, det er mange som stiller spørsmål hvorfor jeg slutter med røyking. Depresjon har blitt verre, søvnproblemer har blitt verre, mamma er ikke mye mer fornøyd. Så det er et spørsmål som mange dessverre har. Mange begynner å snakke om sosial angst, at angst har blitt sterkere. Jeg er psykiater, jeg snakker mange ganger, jeg ser ikke sosial fobi. Det er noe annet. Det er enten abstinenser eller paranoia, en viss paranoid beredskap de har, eller at de mangler sosiale ferdigheter direkte, og de har ikke lært seg noe. De sitter og isolerer seg og tror at de aldri kommer til å tilpasse seg i samfunnet. Så det er veldig, veldig viktig at vi tar fokus hva slags type sosiale ferdigheter har de. Og det er en vesentlig problemstilling for forebygging. Fordi å slutte med cannabis er ikke vanskelig, men å forebygge at de ikke prøver på nytt, og de havner ikke på nytt i noen problemer, det er egentlig det som vi må jobbe med. At de har mulighet til å si nei hvis noen tilbyr stoff, at de bygger et nettverk som er rusfri, at de klarer seg i en gruppe uten reagere med sin eller irritasjon, det er en stor jobb. Men hva kan vi gjøre i behandling? Hva egentlig kan erstatte denne ringen, denne magien som de har? Motiverende intervju, det tar enorm lang tid med cannabispasienter. Vi bruker det, vi bruker veldig mye kognitiv terapi, men vi ser at vi trenger mange timer. Læringsbasert rusbehandling. Hva det betyr? At vi har et mål, at for eksempel det er rusfrihet eller redusering i cannabisrøyking eller cannabisinntak. Vi måler det. Pasienter avleverer urinprøve. Og vi må knytte til rusfrihet. Vi må knytte noen positive konsekvenser som er viktige for akkurat denne pasienten. Og det er veldig vanskelig mange ganger å finne det, eller å gi dem en realistisk mål, noe som er gjennomførbart. Det kan være for eksempel førerkort, NAV-ytelser, skoleplass, og mange ganger terapeutisk relasjon, en trygg relasjon hvor de kan komme og snakke om sine problemer og øve seg på en relasjon med noen. De er veldig ensomme. Og familie, hvis vi ikke jobber, spesielt denne gruppen er veldig sårbar, hvis vi ikke jobber med systemet som er rundt, vi bytter bare fra en avhengighet til en annen avhengighet. De bare sitter for eksempel på rommet sitt. De røyker ikke. Det er full suksess. Men de spiller i 8 timer per dag. Og like så stor isolasjon. De føler seg misforstått, mislykka. Og vi begynner på nytt. Så det er ikke noe mer. Hvis vi har unge, må vi ha også computer og dataspill. Så vi bruker i behandling mye neurofeedback. Det hjelper med selvregulering, med uro, abstinenser. Det bruker vi. Sosialfobia eller sosiale ferdigheter. På hvilken måte kan vi trene det? Det er akkurat min drøm, det er ikke realistisk enda. Men jeg håper at det blir sånn en dag. At vi for eksempel har noe program eller virtual reality. At vi kan trene, si nei til dealer, snakke foran klasse, gå på fest uten å drikke. At det er litt lettere å trene. Kanskje vi trenger AA eller NA-gruppe for kun cannabisrøykere. At de veileder hverandre. De ser ikke så mye felles med andre grupper. Kanskje trening mer. Det er fortsatt lettere å få for eksempel busskort fra NAV enn treningskort. Det er helt umulig. Akupunktur eller andre alternative metoder. Gruppebasert kanskje psykoterapi. Hvordan å mestre livets utfordringer uten å bruke narkotika. Medisiner. Jeg som lege skriver ut en del av medisiner, men helst nei. De klarer vi ha det i dag litt om medisiner. Og det er også en del av
forskning, men fleste klarer å trappe ned eller kutte ut cannabis uten problemer. Men jeg bruker medisiner fordi det er andre problemer, helseproblemer eller lidelser de har vanligvis i tillegg. Enten depresjon eller de trenger medisiner mange ganger, men kanskje ikke spesielt så mange i avvenningsfase. Det er en del av forskning angående agonister av cannabinoidreseptor, som for eksempel Sativex. Men fleste avvenning av cannabisavhengighet er ikke så vanskelig. Fleste klarer seg, bortsett fra søvnproblemer, fleste klarer seg veldig fint. Og intoksikasjon selvfølgelig, det er veldig, veldig viktig å reagere med en gang. Men hva er egentlig den viktigste? Jeg tror veldig mye på professor Bruce Alexander. At for å slutte med noe som du elsker så mye, du må ha et valg. Det er en min pasient som sa det. Kun cannabis røyker. Og han klarer å slutte, men han har tilbakevalget ofte. Og han sier, Anita, jeg har to valg. Enten å spille brettspill eller gå på fylla. Hva skal jeg gjøre egentlig? Så å ha et valg og bygge noe som er attraktivt for unge, det er egentlig veldig viktig. Og dessverre, behandlere kan ikke stå alene. Og en gang til professor Bruce Alexander, jeg vet at det er litt provoserende, at professor Bruce Alexander han har sagt at scientific medicine has failed når vi snakker om addiction. Det er mer samfunnsproblem. Og fra en annen side, hvor galt kan det gå hvis det er kun politikk som bestemmer om cannabis rusbehandling. Det er en eksempel fra Philippines, hvor å skytte og drepe folk, og drepe både de som bruker og de som selger, og mange ganger de både selger og bruker selv, at det har blitt en del av politikk. Og det er egentlig veldig tragisk. Så hvor mye egentlig, how much cannabis use is too much? Per dags dato, jeg vet ikke det. Jeg tenker det samme som med alkohol, den beste ikke begynne. Fordi jeg tenker at selv om det er psykisk, vi har ikke helse uten psykisk helse, og det må vi huske veldig godt. At det er en kjempeviktig del av vårt liv. Så tusen hjertelig takk for det.